Og I det ferie at tåsa om 17 helt av Johannes evangelium kapittel 20. Tåsa søgnast om 18 til første versene og I hesten her kapittelen som ganske vanlig er kallet for opprøsner kapittelen da Jesus røys opp fra Tømdeio. Og ut I fyrre helten Tøm 18 første versene her leser vi rundt og allermest om disse her kvinnorna som at Maria Magdalena, som Johannes skriver om. Og han grøyer fra om Maria Magdalena som kom ut til grøvene, fann ikke Jesus, og så stod hun her ute ved grøvene og græt. Og så kom Jesus til henne, og han sier Maria. Og så leser vi det her at hun får inn og sier lærersveien fra oss her at hun se Herren. Og så vi kommet til 19. vers, og så lykkes som brøytes mynden, eller paddleren, og det sendes så løs 19. verset, og I sånn kapittel nå. Tøyne kvølte var kommet, hentet dagen, første dagen I vikene, og dittner var stångt der, her som lærersveinene var, av 8 for jødene, kom Jesus og stod midt og I midtelen tørre, og sier vittar, frigjør være vi tikkum. Her var samme dager, det var om kvalitet, opprøsner dagen, og hitt var, som vi leser om I 4 heltene, det var 12 om morgenen, og dette var om kvalitet, og dette har vært en hendinga ryker dæver fire hese følgjene. Jesus var som sagt risen opp tulja måttene, som vi så senast, og nå så kvalitet komme. Og Johannes, han grøyer okkon ikke fra hva det var som hendte resten av det, eller inn I midten her av det noen. Men det var I minst annet hent, og vi tar vi lesa tja hinon og I hinon evangelien så tja vi at han har åpenbæret seg flere feriener tjøkken og dagen. Og jeg kan lukka nevna også tog, eller nevna til, som vi leser om I hinon evangelien omframt at han har åpenbæret seg for Maria og Magdalena, så leser vi I Matteus 28:9 her at ta kom Jesus og I møte tøymon, og det var ærer kvinner som fører ulle grøvene. Han kom I møte tøymon og sier, høyler, ta kommet her og tåk om føtter hansara og tilbød han. Så der så øysen Jesus for imerskar ærer kvinner som vi leser om øysen navn, som av dem navngivnar og I hinnom evangelien. En annan som fikk søtja Jesus, det leser vi om I Lukas 24, det var Peter. Det stender så løs, og I Lukas 24, 33 og 34. Det var etter at hine mennene som fører til Emmaus, fører atter til Jerusalem, og så stender det at det røstes I samme tøyma, og fører atter til Jerusalem. Her funnet tar hine etlo og sauner, og I vidtøyma våre. Tar skjøtt og til sagt at Herren risen opp. Han sattur av Simone. Og så var det øysen I Hesebaier, mennene, lærersveinene, som fører til Emmaus, til Gongo, og Jesus kom til Torra, som vi leser om I Lukas 24. Han fylltes vitt av munnen, og så fører han inn, og setter seg nyer og finner seg en måltøy. Og så leser vi I Lukas 24, 31 og 32. Ta var ei og torra leten opp, og tar kjent han. Men så kvarv han tar med ur eksjon, eller ursjon, og så stender det her at tar sett hver vi annan brann, ikke hjärst og jokken, tar han tala I vi jokken av venom, og let okken opp skriften her. Så her som vi leser om I vers 19 og I hessen kapittelen, det var så start 54 hentet dagen at han åpenbæret seg den her første dagen, men det var heller ikke senest for at han åpenbæret seg, det gjør det han flere for 18 til. Og han åpenbæret seg også I 4 månken, folkene. Vi kan kanskje lese det som
som Paulus apostel skriver om i 4 Korintbrev kapitel 15. Her skriver han nekva om det her, om opprørsene, og med annet skriver han det her at, jeg kan lese noen vers, og i 4 Korintbrev 15, han sier så løy, «Tog jeg lærte til kun, som i første til, som i øsne hei tidsi vi, at Kristus døye for synder okker etter skriften, at han var gjerraver, at han røys opp 3 dagen etter skriften, og at han var satter av Kefas, og til Peter, som er her hvor kallet for Kefas, og så gjerne av hinnom 12. Så gjerne var han satter av mer enn 500 brøren i sen, at han må liva flest atler enn, nekre såneier. Så gjerne var han satter av Jakobe, så gjerne av øtlen apostlen, og sørst av øtlen var han satter av mer vi hinnom avfullborna fostre at kattla, sier Paulus. Og her sier dere til at det var så nekv vittner og på til at Jesus var verlig risen oppater fra Tømmedeio. Det var pura grøtt for i øtlån menneskene her og løy at han var deier. Han hinget ut i krossen og øyne folk var kommet frem vi og til å se at Jesus døye. Og så hadde vi her var vi her som mange og ekne vittnene til at Jesus røys oppater fra Tømmedeio som Paulus skriver om. Ta så Paulus selv sier her, la meg lykke nevne det, at sørste av øtlån var han satt av mer. Så må jeg merke at vi vet jo til at Paulus ble ikke frelst for nekker 18 år, at Jesus var ferdig opp til himmels. Men at han i Apostelsøvne, kapitel 9, her han møtte Jesus, her så han størstlig, og så her hever han se Jesus, Paulus, og han fikk også en løy til å søtte Jesus. Han har en ekkelig særlig omvending, kunne vi si. Jeg skal ikke komme mer inne på det, men det er godt å lese om det her. Men så så leser vi det her at lærersveinene her i kvalitet tar vi og sauneier sammen inne i en rume, og dette var strongt der. Det stendte ikke i Johannes at det var lærersveinene, men det var utan i var flere enn akkurat tar 12 eller 11 lærersveinene, eller tar 20 rettere sagt, at Thomas var ikke her. Det kom alt etter til. Men det var mulige ånder som var her, til Lukas, til han forteller om det her. Da sier han, og i Lukas 24:33, at det her bare lærersvenner som var ferdig til Emmaus, tar for at til Jerusalem, og tar for nemlig til det huset, og som det stender her, og tar røstost i samme tøyma, og for at til Jerusalem, her funnet tar hinner etter og savner her, og tar og i vidtøymon våre. Tar hadde jo hørt det her at Jesus var ris fra deion, tar som var her saunaer. Og så kom Jesus. Lærersveinene tar sjått og som sagt 18 stongtar dyr, som det stender i versen av 8 for jødenen. Det var benkner, 8 fotler for Jesus, at tar øysen skulle bli tikkner og dryppner, og tar var ekkelig etla 4 og på tannmaten. Tar et hørst om at her er Jesus var risen opp, men selv var det skjæra ivande, 8 fotler, og så du her innan stongtar dyr. Og så kom Jesus til tørra. Og vi leser så underfullt i versen som vi begynner av vi, at han kom og stod midt i midtelen tørra. Til å skriva og gitt om det her, hvordan Jesus kom inn, og jeg skal ikke komme inn på det, jeg skriver om det, men og folk røyner å finne en naturlig fragrøyning på det at Jesus får inn til tøyr, han nok benker på og får inn på tannmaten, men Tjamer ønsken ivig om at han kom og stod i midtelen tørra utan at noen hår før opp. Han kunne alt, og han kan framvise alt, Jesus, og knapplega så stod han her midt i midtelen tørra. Tema har vært fantastisk og underfullt til tøymen jeg har opplevd her. Og så leser vi det her at han, som det første sier Vittor, frigjør være vidtikkom. Jeg husker om Jesus. Jeg vet ikke om man har løyet til å huske hva han
vad han huxar men och jag mynte mig att han kanske hever huxar om det kvart skall in och säga vi så lärsvännerna där som tar första nu tar jag färdig in till dörra och vad har det mest bruk för i hese lötene men själv det Herren Jesus han kände tar och han känt asar och vita vad för känslor och han kände torra ötta han kände torra känsloliv han kände torra fullnar och han känt asar att han skulle säga hittar friur veri vitikum Jesus nämnde mänkan hentan frien tar han tala till sina lärsvänner och vi kan ta också han hej talen en länka tal som vi fann i Jöknon och Johannes 14, 15 och 16 och ta alla sista han säger Victor ja runda vet det sista han säger bönlöst till alla lärsvännerna Arna för ut och löje Arna bä i kapitel 16 och så för ut in i Getsemane det var just om frien och i det alla sista versen Johannes 16, 3-32 tar han säger hetta vi talar till tyckare för att tid skulle ha fri och i mer och i heimen har det trångt men vi är hukrester I har sikra över heimen han också tal om det fyrre talene hade kända verser i Johannes 14 till samma tala här han säger Victor fri lät jag tycker efter fri mun gev jag tycker inte som heimen gevie tycker hjärsta tekar öttest inte och missi inte möte tar hade finche fri vid god och tar hade finche fri gods Bibeln talar om händan frien och på två matar och det att ha fri vid god och att ha fri gods så låt mig lycka nämna center om den frien tar Jesus ger sin ekpositionen och som har så stor antydning och i livet någon tjänar kristen en tryckvande. Den förra frien att ha fri vid god läser vi mittel anna och i Rombraunen som Paulus skriver Rombrau 5:8 där det står detta kända versen rättvist av tryck har vi tog nu fri vid god vi Herre och Jesus Kristus att få fri vid god händer bäst öjnafer och det tar vi vara rättvist av tryck som det ständer i versen och där vill vi så ta jo ta vara vid ta och vid vara frälst ta vid täcka emot Jesus som och personliga frälsare se honom tack för frälsarna tryck var han och ge var iver till hans herre och ta vi så här finche fri vid god vår en rättvist ta färre vid ösne att uppleva fri gods och här kunde vi minna oss av de välkända verserna i Filipperbrevet kapitel 4 vers 6-6 här Paulus säger stor i ankom 4 lät i ötlån till som det inte komma fram för god och i akatlan och bön vi tack så skall friur gods som styr upp om allt vid varvida görst och huxander tyckare i Kristi Jesu lyfte och i hesen här versen att vi skulle få fri gods som styr upp om allt vid som det ständer och heter ett omätligt underfullt lyfte till okkon som och tryggvande som har tid med honom som har finns fri vid god rättvist av trygg att vi att friur gods som styr upp om allt vi det bättre än allt annat som vi kunna få här folk till en friur som i rund och ver och ingen kan skilja att känna frien mitt i stormen mitt i sorgerna eller vad kan komma till en friur som bäst god kan geva det så ometal några ofriur i hesen hemme men Jesus finns frieren som styr upp om allt vid och tan frien kunde vi häva mitt i ofrien och tar vi få han
ta vera vi varvått. Hjärsta och hoksaner, ta sig ante och sal okkara, vera varvått och i Kristi Jesus. Og hesar boar, vi kan kalla det friar sannløykar, hadde lærer så vennaner nu oppleva. Jesus var deigur, opprisen, han er gjort bød for syndertorra, vi deia og opprøysn, og nu får han at liva fire tøyr, og veida tannfri, mitt og i ofrie som tøymon får a vera fire, og tannfri som tøymon får a tørva. Og hentan her skjema frien verur ötlom tøymon fire som vi trygg av Jesus kom att känna han som tøyra personliga frälsare. Så läser vi i vers 20, ta og i han hetta hei sagt, vusti han tøymen hendersynar og sujusynar. Ta vår lærersvanne glæger, ta der sjå herran. Ta han i halsadøymen, vi sier vøkru halsadøymen, ta vusti han tøymen prekve fire, etta verilega vær han. Han vusti tøymen hendersynar og sujusynar, og lukka sier øysene, enn ta at han bet høyr lærersvennerne nema visset. Da sender Lukas 24, vers 93-4, Hittje hendur møynar og føtter møynar, at det er i sjálfur, neme vi med, og suttje, ante hever jo ikke holdt og bøyn, som til suttja i heve. Ta han hetta hei sagt, vusti han ta med hendersynar og føttersynar. Og jeg halde jeg skal også letja til at rett fra Lukas, at det som stendur bort at han har hesebæg i versene, og til sjående så Lukas 4:21-43, her sier Lukas her at ta tar ikke tro enn for glede og undra oss, sier han vittar, hava ditt også etande her, ta gaudar hon stykje av støkton fyrstje og nekka honengskøko. Han tåg ta og åta fri egen tørre. Hevas Jesus heie det som vi kunne kalla et opprørsnar likam, så var han framvis av mevor av blåi og holde, som nemast kunde vi, og som øysen åt. Og så leser vi det her, og i versen som vi leser i Janne, at ta vår tar glæger, ta i tar sau og herran. Ta vår tar glæger, ta i tar sau og herran. Og det her året glæger her, til mest til alltid øyder kario eller chario, jeg vet ikke hvordan det uttales av frummalen, og til mest er være overfegen, er være hjertans glæver, ta det sjå han. Og ta vi så leser det her, som stender her, at ta vår tar glæger, ta det sjå herren, så er det det samme verset som vi leser om, som vi så senast, og som vi leser om i vers 8 og Johannes 20. Vi nevnte senast, og det var det her verset, ta for øyne hin lærersvøyneren inn, han som før var kommet til grøvene, og han sa og troe. Det nevnte om senast, og det øyder av fromalen eide, og det skulle vi ikke komme så mye inn på, annet enn det at det samme året som han sa ta, og som tar sau nu, eller som tar stentor, at tar sau, det var glede til å ta sau herran. Og det som jeg vil si til det, at dette her året, det var mer enn bare at suttja, såleis vi eier noen, men øysene er suttja, vi rønner å være, vi så noen hjertans eion, er få en innar og fætan, og en sannføring, og en åpenbering, og det tar så hesa løtna, og det var det som det var så hjertans fekner om er suttja. Og så stender vers 21, Jesus sier til attervittar, frigjør vere vitikkon, som fjæren har sendt med, sendt i tikkon. Jesus enderteker det en øynafer, at det er samme, frigjør vere vitikkon, og vi kunne kanskje spyrre, hva gjør han det? Ja, kanskje var det tog, at han nå, point at han kom vi øynon olvarsomon bovon til lærersvennerne.
Nu hade där ganska särliga bruk för en särligare omsorgan och en i edjan, ta han säger Victor, som fären har känt med, sänd i etikum. Nu skulle du ta få apert. Nu skulle du ta tacka iver. Han har gjort sitt verk här av folk. Nu får han affära fra Taimon, och nu var det ta som skulle tacka iver, färre ut i strøye, uppleva nekva motgångt og forfylking som der eisen kom ut i. Det visste Jesus jo at der føra kom ut i. Og han prenta i at han i røyder frigjør ved vidtikom. Han visste hvordan det omettelig at tøtningar mykje til vær. Så sier han vittar her i vers 22. Da han hette er sagt, andai han atøyr og sier vittar, tætje mot er høyla i andan. Her er kanskje en trubelvers. Jesus har i morgen øyne for sagt at tar skulle få høyla i andan, men ikke før han var ferdig til himmels. Og det så gjør vi flere steder, med til annet i Johannes evangelium kapitel 6, her han sier så litt vittar at vers 8 og 9, og han tror av meg, ur løyv i hans skole, som skriften har sagt, denne streimer av livande vattnet. Og så sier han at dette sier han om andan, og det skulle få som tror han, til hele anden var ikke enn, og til at Jesus ikke enn var vår dørmæter. Og det er ganske oppe til grøtligere i Johannes 16, vers 1, her Jesus taler til tørre, og i det lange talene, og her med annet taler om den her annan talsmannen som skulle komma, og her han sier dette her at jeg sier til hon sannløygan, til tikkun til gagn, at jeg færre bostor, du færre ikke bostor, kommer talsmæveren ikke tiltekkere, men færre bostor skal senda tikkun han. Og Lukas, han sier øysene i apostlasøvene, Lukas skriver i apostlasøvene, og han sier i kapittel 8 og vers 4 her, han forteller om det her, som med han, altså Jesus, nu var sammen vid Taimon, gav han Taimon til på, at der skulle du ikke fære ur Jerusalem, men boi etter tog som færen hei lova. Som tid, sier han, har hørt med tale om. Og det var høyla i anden, som så kom av kvittesunnen. Nå kommer vi til dette verset. Hva mest så heter her, som Jesus sier, at han anta, eller som det stender, at han anta i atøyr og sier, tætje møter høyla i andan. Det kan så ikke merke at det samme som hendte av Kvitesund og jeg ser halvt rustegene 18. Da i høyla i andan kom, og tunker en så eldte, vurste seg 4 tøymer som det stender, og at ødel var fyllt av høyla i andan. Hvis vi var ferdig til Apostelsønne 2, så hørte vi se at det stender så løs. Ja, anker heldig til at dette var ikke annet, om vi så må si, enn å slæ av 4 boan til lærersvennerne, som han nå sendte ut i heimen ved gledebåtskapen om at det som kom av skolen tar jeg for at være filter av høylig andan, at han boer i dem fra hans ned ved at anda og sier at det ikke møter høylig andan, kanskje kunne si at ta han kommer. Vi skulle ikke gyte for noe om det her, men til øyne sannlykt at dette var det samme som omkret i hente og i Gamla testamentet, at høyla i anden kom iver mennesker og i avvis for føren. Jeg lærte dette litt og sier at jeg ikke vet vi visste hva det var Jesus hese løtene gjør det, men korsene mer tider at dette var en særlig sikning som Jesus gav Taimon som hentet dagen var her til steder. Så stendte det i vers 23. 24 tidssyndene til honom 24, nokta tid og en 24 honom nokta. Her ganske et opphatter troplare vers, som øyelig kjøtt kan miskjeljast. Vi kunne spørre, sier Jesus at lærersvennerne kunne genge rundt og sier vi folk, «Tu kan få fyrirgjøving, for dine synder, tu kan ikke». Nei, sjølvande ikke.
Hva la så i hessen åren? Jeg skiljer det så løs, og jeg setter fram som spurningar. Her var vi som kristen løyve at sia vi mennesker, syndertøyner der fyrirgjøvner. Sverige ja. Kunne vi sia vi mennesker, syndertøyner og ikke fyrirgjøvner. Sverige ja. Hvordan skal det skiljes? Jo, en tjener i Herrens hever myndeløyga at sia vi han som gjottar at han en syndare og teker imot Jesus som sønnen frelsere. Syndertøyner der fyrirgjøvner. Og en tjenare, Herrens, hever myndeløyga til at sia vi han som åpenlyst avnoktar Jesus og sier at han ikke tror av Jesus. Syndertøyner der ikke fyrirgjøvner. Så la skilje hatta verset. Så skulle vi lesa vers 24 til 29 i sammanhengen. Og det sendes såleis. Men Thomas, han som kallades tvøybore, en av henne 12, var ikke saman vi tøymon da Jesus kom. Hine lærersvennerne søtte under vian, vi da se Herren, men han sverre i tøymon, for jeg ikke suttja naklamerskene i hånden hans og slipper ikke at stinka fingur mun og i naklamerskene og stinka håndmuna og i søyo hans vil jeg alls ikke trykva det. 8 dager etter dette var lærersvenner hans aktor inni her, og Thomas vid tøymon. Ta kom Jesus medan dittnar var stångt der, og stod mitt i mittlen torra, og sier, frigjør være vidtikkom. Så sier han, vid Thomas, ratt fingertøyen hier, hikk hendur møyner, ratt håndtøyene hier, og stikk hana og i søyo møyna, og ivast ikke, men trygg. Thomas var i honom, Herre møyn og god møyn. Jesus sier vi han, jeg tror at du hever samme trus du, særlig de som ikke har seg, og tog tryggva. Nå skulle vi ta seg en løte om hentan Thomas. Det stod i første versen vi løser her, at Thomas, han som kalles tvøybore, var en av en 12, var ikke samme vi tøymon, ta Jesus kom, altså ferna, som vi just har lyst om. Og ja, vi skulle huske med den her Ivande Thomas. Vi leser ikke så øyelig nekv om han og i evangelion, men her i Johannes evangeliet leser vi tverrferner for om han. Og det er tidlig som han er en sånn Ivande personer, og det sender så løs, jeg lykker å lese først hva det sender Johannes 11, 16, at her ta Jesus for å reise opp Lazarus, og at han frakt, Jesus frakt av Lazarus var deier, og systeren hadde sendt på et Jesus, og Jesus atleis var færre. Men han var færre bortsett fra at jødene lån et liv noen, og vi til at han fann på affæra tannvegen, atter, så kom han i vanta for rent menneskelig å se at være tidsen av døven. Og så så jødene lærersvennene, og så særlig Thomas, tog at han sier så løs at her, at Jesus sier, lett dere færre av sted. Ta sier Thomas, han sier, ta vi hina lærersvenner, lett dere vi færre, så vi får døy sammen vi noen. Og så sa Thomas da, onker du kallar Thomas for en djarvor og positivor pessimistor. Han var halka over herren. Men samstundes var han sånn svarskiktor personer. Og så i hesen for noen bære til her, færre vi da sted, ja, så liot, så dodja vi. Men samstundes var han en gaur lærersvøyner, som i øtta og bivan var til røyar at dodja sammen med Jesus. Jeg halte vi kunne si til om Thomas, som vi kanskje ofta sutja på vi sinter negative eion,
at han var en halvgaver lærersvøyner, mitt ut i som han kjenselslige var. Og han har tidlig vid bådskapen til Jesus, som vi leser om i Lukas 9:23, ta Jesus sier vi atler, vil onker komme at noe av mer, må han avnokte seg sjølvan, og daglig teke opp krossøyn, og fylltja mer. Før vi leser om Thomas, det i början av sin långa talen til Jesus. Han var börjare att tala, och han tog sig om vägen, och så säger han i vers 4 och 5, till det som tidigt på sammanhangen, och Jesus säger, här som färre, vita till vägen. Ta sig Thomas, vi han, herre, vi vet inte vägen, kvar det färst, och hur kunde vi vita, vi vet inte kvar det färst, och hur kunde vi vita vägen? Han tidses av en sluk personer som alltid synte storen, modleisor, øttafotler, og kanskje også alltid ser til myrk og søyene av en søk. Og så til han så tryggvor i møter frelsere søyene. Vi kjenner vel verset, råkner vi øtle, som kommer på 18 her, her Thomas sier det her, ta sværa Jesus og honom det her, veveren, sannløgjen og løyve, og ikke kommer til ferien utan vi mer. Det som vi øysene kunne nevne om dette at Thomas ikke var sammen vi hinon ta Jesus kom til tørra, og kom vi Jesus som vi ville kalla Jesus sikning, til mot det høylige andanen. Det kan være, som onker har sagt, en som vi tryggvande mennesker, at vi som tryggvande mennesker kanskje menkan missa øyna sikning, tog vi ikke kommen saman om Jesus, og var her som vi åtte av være. Jeg vet ikke om Thomas har en gyldig grunn for ikke å være her til dagen, det vet vi ikke, eller han bare var lydsinter motfattelen, sløver, eller hva vi kunne kalla det for, og ikke orska jeg å møte om vi kunne kalla det så løs, til dagen. Men av det samme så miste han her sikningene, tandegen som Jesus gav hinon, lærersvennen. Jeg hadde vi skulle fære til vers 25 i Johannes 20. Her stendte det så løs, hine lærersvennen skjøtte nå vi han, vi da se herren, men han svære i tøymon, fai ikke suttja naklamerskene og i hånden hansara, og slepp ikke stinka finkermøyne naklamerskene og stinka håndmøyne søye hansara, så vil jeg alls ikke trykva tøy. Jeg leser en som skriver akkurat om dette her. Han sier det så om Thomas, og dette som Johannes skriver nyer om Thomas, og om så man sier, utleverer Thomas og senter i Bibelen på hendet maten. Jeg sa at en skriver så løs, jeg leser opp, om disse hendingene og hukkboren til Thomas. Vi da være takksom for det, at dette nyskriva. Just slukar hendingar som hentan gjør okkon en sterskan og bøynløyes vittnesbord om at skriften goddomliga innblåst, og eisne gosse sanner og røyelige tøyr og skriva av evangeliene våre. Mennesker og ikke hadde vært driven av høylige andan, eller ikke vært driven av høylige andan, for ikke at tala om eurøyelige falsarer, hadde ikke funnet på å sagt okken søvende om vantrunna til en utvalgte apostle. Og en annen, som jeg kan nevne navnet, ja, det var en som John Chrysostom, og jeg levde fra 394 til 421 etter Kristi føying, og han var erkebiskoper i Konstantinopel, som tar nuværende Istanbul og i Torskalandet. Han sier det såleis om Thomas. Gjev gætur, hvordan sannfører lærersvennerne våre, tar fjalt og ikke mistøk eller brek, kvarskje til seg sjølven eller øren, men søtt og sannførende fra tøymen. Så det sier hessen gamle erkebiskoperen.
Og vi kunne søtja at her fyri okkon, at, som vi leser her, at lærersvennerne tar så øyla glæger, vi tar å se Herren, og så den her gleda, kunne vi se, Thomas, som ikke ville genga vi på det her, som slett ikke var glæver, og han ville bare slippe søtja naklamersene. Men så leser vi i vers 26. 8 dager etter, var og lærersvenner hans atter inni her, og Thomas vidtøymon. Takk om Jesus, medan dittna var stångt der, og stod midt i middelen tørre og sier, frigjør være vidtikkon. Og en høyla viko hei Thomas gynnje vi hei som gleda sinnalænon, og vi hei som ivanon, om Jesus måtte være risen oppført om deg. Men Jesus, han, jeg tykker vi kunne si at han, som han pleier å si, timet det så vel, hentet det igjen, at nå skulle Thomas være til steder. Og så kom Jesus. Det så underfullt å lese. Ta kom Jesus. Og hva skulle Jesus si av Thomas? Skammet det at du ikke varst her hentet igjen, og at du så ivande? Nei. Jesus sier ta samme. Frigjør være vidtikkon. Jesus visste vel at Thomas ivaist, men han visste i øysene at Thomas långtest etter honom. Og til slik det at Jesus kommer. Om man ivande, om man vantryggven, om man mismøte, eller hva det kan være, men så långtest etter Herren, til slik han kommer Jesus, og det gjør det nøysen i hendene deg. Ongen avbrøsla, ongen avkæra, bersnøye og miskon og karløyge. Så sier han ved Thomas, rett finker du inn her, hikk hender møyner, rett håndtøyna her og stikk han og i søye møyna, og ivast ikke, men trygg. Jesus var, som var nevnt, et menneske framvis, av holdt i blåe, og ved kjenslen som et menneske. Og også til kunne støvende her, at vi har kommet til gjerrer. Han valgt disse lærersvennerne, her mittel Thomas, som har færa sammen vi og noen, hørst alt som han sier, og så gjør han at Jesus ble vannvirter, punter, hoflongter, tornakrunter, krossfester, lagt inn av grøv, inn i deian, og så etter å være risen fra dem deg, at oppleva slika vantrykk, som han sa tja Thomas, hessen ivande lærersvennen, og så at være så fyrigjevande, omfevnande og karlagsfotler som han var. Det omettelig verkost og underfullt at lese. Og tog sier han vi han, rett fingur din her, hikk hender mine, rett hånd din her, og stikk henne i søye mine. Og så igjen kommer han vi sier, vi kunne kanskje kalla det for løtt og karløksfotlo og avbrøslo, eller kanskje heller en avmenning til han, ivast ikke, men trygg. Han kjente alt om Thomas, og visste at han var en sannor tryggvår lærersvønner, som til å være så ivande. Kanskje onker i det som høyrer, som som Thomas, og kjenner seg atter i hånden. Jesus kjenner øysene til, og han vil øysene fære vidt her som vi Thomas. Og ta det at Thomas værer etter. Herre min og god min. Vi leser ikke nekra stedene at Thomas nyttest, eller nytte høve at nema vi Jesus føren, at han brukte disse innbjøringene at nema vi han. Jeg trykker vi at det var avnøyet. Han var sannførter, og så sier han Herre min og god min. Sannføringen sa særlig ut i at han ikke
best säger Herre och god, men Herre moin och god moin. Det var en vittnesbord från honom om att han var sannförder och glättest. Henne her hjertan tja Thomas, henne dagen, hon bara en av nekvon som vi leser om i Johannes evangelium. Jeg husker om det. Jeg kan lika vise noe helt fra stø, hver menneske hjerta av Jesus som frelsere. Vi leser om det tja Johannes døybere, og Johannes 8:34, her han sier, jeg har sett det, og jeg har vittnet at hesen, altså Jesus, sånne gods. Nathanael, i det samme kapitlet, han sier det såleis. Jeg skal ikke komme inn på søvner om det, men Nathanael sier, Rabbi, to sånne gods, to konger Israels. Når samverger og Johannes 4, vi hinner samverske kvinnerne som har vært fortalt inn i byen om Jesus, tar skjøttet. Nå trykker vi ikke langer av det som to har sagt, så nu har vi självhörst och nu vidar vi att hesen sannoliga frälsare heimsins. Och i kapitel 9 om en mannen som var född och blindor, här läser vi att han i vers 33 säger, vär hesen inte från gode, kunde han inte görst. Och i vers 38 ta säger han, trygg vi Herre, och fall ny i fyrjonen. Och vi var inne i kapitel 11 i Jan i samband med da Lazarus var risen fra grøvene, og her sender vers 22, kapitel 11, hon sverre i honom, ja Herre, trygg vi at du Kristus, sånne gods, han som skal komme i heimen. Og lærersveinene tar sida i Johannes 16, nu vidar vi at du varst alt, og hever ikke for neiene enn akkar spyr til. Tøy tryggva vid at du gingen ut fra gode. Så spørningen til øynekvann av okkon, og av tykkon som høyre, til som høyre i det og sørst. Kan du sige som Thomas, Herre moin og god moin. Hur to hjerta Jesus Kristus som hese mennesker vi just har lyst om, som Herre og frelsere. Om ikke, så kan du gjøre det nå. Men så sier Jesus vi Thomas, at du har sett meg, tror du, selv det de som ikke har sett og til å trykke. Ta Jesus sier det her, at du har sett meg. Man kan også si at han våttar at da Thomas var ikke nøyt at nema vi Jesus. Han så han, og så tror han av Jesus. Men her kommer så en avbrørsla til Thomas, og her synes det sjæler til som ikke var seg og til å trykke. Hvordan lytte sjælere Thomas var enn henne, vet jeg ikke, men vi vet at han gjørtes en tjenere herrens. Skal lese 2. sørste versene i sin kapittel nå. Her det stender, og til helt annet, det det som man blir kallet en innskåten setning, hvor man sier det på tammatan. Hver Johannes sier, «Øysene mange ånder tekjen som ikke skrivet i hese bøk, gjør det Jesus fri egen lærersvenn og søgna. Men hese skrivet for at tid skulle trykva at Jesus Kristus, sånne gods, og fyrir at tid vi at trykva skulle ha lov og i navnet hansara. Det helst ikke tal av øtlån tog som Jesus utinte til årene han virka i her nere. Men vi høyla i andans veløyeng, så skriver vi hese evangelistaner og i hese føren Johannes, han tok noen holdt fra stø, eller hentingar, og i løyve Jesus her, og grøyte fra det, og nyttet til å grøye mer fra Jesus her goddomløyka, og hvor han annars var, og ødelen tog som han stod fire. Og så ender han vi at sier at enda målet vi at han skriver i dette evangeliet. Til hver fire
at de som leser, som han sier til så grøyt, skulle tryggva at Jesus Kristus, Sonur Guds, og fyri at tid vi at tryggva skulle hava liv og i navnet hansara. Spurningen i det så, hever du tro av Jesus Kristus, og hever du tro av han, så hever du finnet liv og i navnet hansara. Ta merker, du finnet evet liv. Du til røyer affæra til himmels, og en det at du skal henne fra. Men om du ikke hever tid med Jesus, så kommer du ikke hjem til himmels, da du skal henne fra. Så det så tydninga mykje at vi teker med det bådskapen, at vi teker med Jesus, og tar med båden som han gjør oss. Vi skulle be sammen. Gå ferier, vi takkar deg for at vi da kunne være her i kveld og i dag. Takk for nøyetøyen og kærlegatøyen til dere. Takk for at du gjør så gå en avmerk vi okken ferier, og eisene vi Thomas, at du ville møte honom etter ferier og si etter vi han ferier, og at han kunne få fri og hjertesøyt og slippe bort seg uresen Ivan som han var i ferier. Det nekker som høyre det som eisene hevet som Thomas og Ivast og jeg som ferier, så ber jeg, men samtidig lønges etter det her, så ber jeg om ferier at de måtte fære til en slukan, og han kunne oppleve at han ser meg frien som styr opp om alt vid, som lærersvennerne og eisen Thomas opplevde å hente deg. Det ber jeg om, legger jeg tøyne hentor, ber jeg om å sikre noen enstakker som hørst i det. Takk deg for alt, og i Jesu navn. Amen. Ja, så får vi da synge en sang, senast, og jeg halte vi skulle synge nummer 514. 514. Tan dagen Jesus frelste meg, til å være så sel en stund. Loka ikke metas kan